Okay. Der! Hæ? Det er på! Hæ? Det er party time officials. Welcome back. Thank you. Vi håper at den går i hvert fall nå. Skal vi se. Ah. Yes. Da er vi klar igjen. Først må jeg bare sjekke på jobbgreiene mine. 49 på 50 kroner. Yes. Reklamer fungerer. Vi leker litt sellout. Ny soundbox. Der. Stream. 100%. Timberwolf Mountain. Yes, ha en god kaffe. Ok, bedroll. 12 timer dagslys igjen. Ok. Jeg. Der, og enda deg. Skal vi det? Velkommen tilbake. Til denne New Orthodox-streamen. Skal vi pick you up. Nope. Hvordan skal du despawne denne maten? Ok, kryss fingrene. Ingen ulv, ingen ulv. Desolation point var det. Ok. Ingen ulv. Ingen ulv. Bankers. Altså, vi går gjennom døra her. Og ut døra der. Så da vet vi at jeg ikke kommer gjennom den veien, så. Jeg er tilbake igjen da. Den veien her. He's dead. Dead chip. Ja. Noen ulv her ennå. Det ser ut som at det er en vei, egentlig. Ja. Heh, lol. Ok, nå er jeg allerede 100% kald igjen. Wow! Altså, frozen healing, og det. Ja, skoene mine er fremdeles kalde.
Jeg har gått til Gyrus, ja. Ja. Ja, ja. Det er noe som jeg er og ikke går med fyrhuset, da får jeg hele konsekvensen, da. Hurr, hurr. Gå gjennom her, da. That'll come in handy. Ja, så der, haha! Lantern fuel! Action! Refuel! Nothing, ingenting der. Videre nedover den veien etter hvert, skal vi se. Og der skapet. Der. Ok. Ok, fyrstikkene må vampes opp egentlig igjen. Gjennom her fort som overhovedet mulig, og se om jeg finner ting her. Yesa! Skal se. Beef jerky! Ok, da er jeg her, i midten av tunnelen. Skrapjern. Derfra. Ja, jeg kom fra tunnelen der. Fram og gjennom der. Åpenvis. Yes. Skal vi se, det er lys i enden av tunnelen. Kul. Use this. Ja, jeg lever enda. Til og med moonbåten min lever. Sånn var til og med, Der fant vi flere, yay!
Skal vi se. Fant man noe køl? Kanskje jeg burde gå til fyrhuset nå, siden jeg har køl? Yay! Ingen ulv? Ingen ulv, ok. Veldig typisk. Havner man tilbake på samme sted, da? Det er litt dumt, typisk. Nei, Mudbot er jo overalt, han. Det er egentlig en bot som vi alle kan bruke, alle som er streamere. Og få han til å jobbe litt for oss. Jeg har ikke funnet noe rifle enda. Dessverre. Ja. I can't read people through internet. Buh. Skal ønske det var en felles stream for alle. Kunne se på. Å streame sammen. Der er en ulv. Eller nei, det er bjørn det. Tror jeg. Hva? Ok, det er veldig stort. Det kommer imot meg. Jeg går tilbake i hula. Stalker joke about. nei. Det jeg spiller er litt mer snillere. Ikke easy, men medium. Det med ugla på. Uglemodus. Yes, det er riktig modus jeg spiller på. Det er egentlig derfor det ikke er så veldig mye ulver og dyr som følger etter meg, i hvert fall. Det var egentlig for moro skyld å spille sånn som jeg gjør. Se, går det å gå videre oppover? Ja. Nå er jeg tilbake inn her, hvis jeg går. Kom derfra, hvis jeg går til denne veien da. Nei, det var blindvei, ja. Hei, jeg fant en V-bit. Ja. Jeg liker ikke helt aggressiv, eller alt er aggressivt mot meg. Jeg skal først skal spille. Ok. Skal vi se. Jeg liker bare ikke å spille så kom. Ah! Vildmarkstempel. Cool. Så du liker å gå ut i skogen og overnatte... ...lenge?